forbudt mot omskjæring av små gutter. Einar Gelius som snakker om den nye boka si, og Telenor tabber er noen av sakene vi har i Norges Magasin i dag. Det blir etter nyhetene, for nå klokken 6. Brann i toget på Bergensbanen er slukka, men brannmannskap kommer til å drive etterslukking utover kvelden. Brannvesen opplyser til TV 2 at han fikk slukt brann klokka 16:30 i ettermiddag, og at det var en svært krevende brann å slukke. Det var i formiddag at toget tok fyr etter en brann inne i et snøoverbygg på Hallingskeid stasjon. Toget er utbrent, og alle 257 passasjerer evakuert. Sju Trondheims-gutter havna midt i et skuddrama i Las Vegas i dag tidlig norsk tid. Det de først trodde var raketter, viste seg å være skudd fra nabohuset, skriver adressa. Mens politiet forhandlet med gjerningsmannen, ble guttene evakuert ut av feriehuset, forteller Henrik Tollefsen. Litt sånn adrenalin-rush nesten en gang, at vi måtte bare komme oss av gårde og det de sa til de lokale nyhetspersonene var at de hadde hatt full kontroll over situasjonen hele tiden og hatt kontakt med ham hele natt, og fikk han etter hvert fredelig ut. 50 politibiler og oppi flere spot-team og det som er ikke så veldig fredelig ut for oss i hvert fall. Også rikskringkasteren i Sverige, SVT, ser ut til å miste OL-sendingene. Ifølge bransjebladet Resumé har de satt sikrest OL-rettighetene i Sverige i 2014 og 2016. Hverken SVT eller Viasats eiere i MTG vil kommentere OL-rettigheter i dag. I går ble det kjent at TV 2 har sikrest OL-sendingene på TV i 2014 og 2016 foran nesa på NRK. Du visste det kanskje allerede. Det er greit å få det endelig bekreftet. Skuespilleren og musikeren Little Steven, kjent fra TV-serien Sopranos og Bruce Springsteens E Street Band, er en ekte Norges venn. Til høsten blir skuespilleren om